30. mars i år deltok Støre på et arabisk toppmøte i Midtøsten sammen med Jemens president og utenriksminister. Men uten at Støre møtte noen av dem for å ta opp Martine-saken. De timene jeg var der, var det ikke mulig å få møte med han. Jemens utenriksminister forteller derimot at han hadde et møte med Støre nettopp for å snakke om Martine-saken. Til dokument 2 sier Støre at det likevel var et møte med Jemens utenriksminister, men uten at han selv deltok. Og da jeg da reiste fra Jemen på ettermiddagen, så ba jeg min spesialutsending til Midtøsten å bli igjen et døgn for å gjennomføre det møtet. Men når vi igjen kontakter utenriksdepartementet i Jemen, får vi vite at det ikke var et møte mellom den jemenitiske utenriksministeren og en norsk utsending, men en kort passiar på vei ut av konferansesalen. It was a very brief thing, you know. Mm-hmm. And even we didn't even ask for a meeting room. Mm-hmm. We didn't even do that.